Hallo folkens! I dag tenkte jeg nemlig å gjøre en first impression, for det spørte dere om dere ville se i min siste innkjøpsvideo. Og da kjøpte jeg meg jo denne her to produktene her fra L'Oreal. Infallible 24 Hour Matte Foundation og Brow Artist Plumper. Så jeg tenkte at jeg har ikke testet noen ting siden jeg fikk de, eller kjøpte de, så jeg tenkte det kunne være interessant å vise dere, så det skal vi se i denne videoen her. Jeg tenkte først å begynne på foundation, for den har jeg hørt så mye bra om. Jeg gleder meg så mye til å prøve denne her. Jeg har ikke hørt noen ting negativt om den faktisk, så den er jeg veldig spent på. Jeg tenker at for at jeg faktisk skal på en måte se litt sånn forskjellige resultater, så tenkte jeg å på halve ansiktet min skal bruke primer, og da bruker jeg favorittprimeren min fra Hourglass Veil Mineral Primer, så jeg skal bruke den på halve ansiktet, og halve ansiktet skal jeg ikke ha noen ting primer på. Jeg har allerede bare renset huden og påført litt fuktighetskrem. Så jeg tenkte så bare se hvordan, om det ble bedre med primer, om det ble verre. Jeg synes alltid det er gøy å se på. Og så skal jeg jo påføre det med denne svampen her, The Beauty Blender. Så ja, da tar jeg bare på primer på ene side av ansiktet. Nå er det tid til å påføre foundation. Dette er L'Oreal foundation som jeg snakker om. Jeg tror fargen er litt for mørk for meg, for det er det eneste jeg på en måte har sett på, at jeg har sett at fargen er litt mørk. Jeg har ikke tatt den på ansiktet mitt i det hele tatt, så dette blir en sånn helt first impression altså, men ja, jeg håper at den blender seg litt ut, for jeg tror nok den er litt for mørk for meg, men det får vi bare se på. Eventuelt får jeg å kjøpe en lysere farge en gang, men det går fint for nå, synes jeg. Så jeg bare påfører den i ansiktet. Jeg har bare tatt den på primer-siden, og jeg synes det ser sykt fint ut. Definitivt en matt finish, men den ser ikke tørr ut, men da, jeg har jo er mer oljet ut, så det er ikke så ofte ting ser veldig sånn matt ut for meg, liksom. Det bare, nei. Det gjør ikke meg noe at den er matt finish, så er det sånn. Det er en veldig naturlig finish, vil jeg si. Finishen ser veldig ut som hud. Jeg synes faktisk ikke at den er for mørk i det hele tatt. Jeg trodde den skulle være veldig mørk, men så langt ser den faktisk ikke for mørk ut. Finishen var veldig sånn flawless, ser veldig naturlig ut på huden, synes jeg. Det var kanskje en av de tingene jeg la mest merke til, at den ser faktisk veldig naturlig ut på. Den kjennes ut som om den tørker til en matt finish, den er ikke sånn stikke i det hele tatt. Jeg tror faktisk nesten ikke jeg hadde trengt pudder etter denne her. Men altså, den så ikke tørr ut, jeg følte ikke at han er ikke, jeg har jo fet ut, men jeg har jo, eller kan jeg ikke si at jeg har mer kombinert ut, for det er mest T-sonen min som blir veldig blank, og så er kinnene mine ganske normale, så er jeg litt tørr ut den her, så jeg synes ikke jeg så tørr ut noen plasser i det hele tatt. Jeg likte den. Så langt synes jeg foundation ser sykt bra ut, så veldig imponert. Så veldig selvfølgelig bra med beauty blender, det er jo min favoritt måte å påføre produktet med. Så jeg ser helt ærlig nå ikke noen forskjell fra den siden med primer og den uten primer, men det kan være at jeg ser det etter hvert. Men så langt synes jeg den ser kjempefin ut. Nå skal jeg egentlig bare gå så mye med videre og lage en ljus, rydde litt, gjøre litt andre ting. Så kommer jeg vel tilbake når jeg kanskje ser en forandring eller noe. Så kommer jeg i hvert fall tilbake om noen timer. Ah gud, nå holdt jeg på å glemme at jeg skal faktisk gjøre en first impression på denne her. Så jeg kommer til å ta det ene brynet med denne her, og det andre brynet med den favoritten min fra Anastasia. Dette er Clear Brow Gel. Dette her er verdens beste bryngelé. Så jeg tenkte bare at jeg synes det ble bedre hvis jeg testet de sammen, så jeg kunne på en måte se om det var noen forskjell. Pakningen ser sånn her ut. Og kosten er ganske liten, ganske sånn halvparten av en størrelse til en vanlig mascara-børste. Og jeg valgte min i Transparent, så den har ingen farge i seg. Det pleier jeg å like å ikke ha farge i, men det er jo helt opp til hva enkelt de har med farge. Den ser veldig fin ut på. Jeg var veldig spent på hvordan den tørker, om den tørker sånn som Anastasia sin. Anastasia sin lukter mye mer intens, den lukter ganske sånn sprit liksom, så det gjør han, men den andre lukter ikke så sterkt. Å lukte på Anastasia sin etter du har vært ude en kveld, det er tortur, for han lukter så sykt forferdelig, og Men bare si, nå ser jeg jo på foundation og studert den litt. Jeg synes den gjør en veldig lik finish som det Estee Lauder Double Wear Foundation gjør. Jeg synes den var faktisk veldig lik, men jeg likte faktisk formen på denne her litt bedre, for den fra Estee Lauder er veldig tjukk i konsistensen, den her var litt tynnere. Men den gjør faktisk en veldig, veldig lik finish som det den gjorde. Nå har jeg latt den bryngeléen tørke på begge siden, og jeg må helt ærlig si at jeg kjenner ikke noen forskjell. Hadde jeg hatt på Anastasia sin på begge siden, hadde jeg på en måte ikke merket noen forskjell enn det gjør nå. Så jeg synes de var kjempelige.
Jeg merker ikke noen forskjell så langt. Anastasia og L'Oreal sin var faktisk veldig like, så jeg er veldig imponert over det. Likte faktisk kosten til L'Oreal sin litt bedre også, faktisk. Så langt, super fornøyd med begge produktene jeg har prøvd. Veldig fornøyd, faktisk. Men denne foundation har definitivt en matt finish, den har ingen glow til seg. Så jeg tror mest ikke jeg trenger på det i dag, men jeg kommer nok til å påføre det uansett, fordi jeg bruker på det hver dag i måte, men han kjennes veldig matt ut i finishen. Men ikke, som sagt, han føles ikke tørr. Så det var ganske imponerende. Sånn, da har det gått ca. 3 timer siden jeg sist filmet. Så nå har jeg tatt på resten av sminken som dere kan se, og tatt på ganske mye highlight, så det er ikke foundation som gjør den glowen der, det må jeg si. Men jeg synes foundation kjennes veldig god på. Jeg kjenner liksom at huden min er på en måte enda veldig godt matt og fin, og jeg synes foundation ser dritbra ut enda, så jeg er sykt fornøyd, og jeg ser ingen forskjell på primer og uten primer, sier jeg, så det er jo et ganske bra tegn, for da kan du bruke den fint uten primer også. Men jeg kommer til å komme inn igjen etter hvert, men så langt er jeg sykt fornøyd. Foundation ser dritbra ut. Og jeg må jo si brynene. Jeg er veldig fornøyd med denne brynkjelene. Jeg synes Anastasia sin er litt mer hard, så det kjennes ut som at på en måte setter de litt mer på plass, men jeg må på en måte se litt ut i dag hvordan det blir. Men så langt så kjennes Anastasia sin litt mer sånn limaktig ut, og den andre kjennes litt mer sånn naturlig ut. Men jeg skal se fra etter hvert. Men til nå så har jeg ikke sett noen forandring på foundation. Jeg er veldig fornøyd. Og alle sminker der seg oppå foundation veldig bra, så jeg elsker det. Sånn, nå er jeg tilbake. Nå er jeg 6, og det har gått ca. 5 timer siden jeg forfattet foundation, og det ser dritbra ut. Jeg er fortsatt veldig fornøyd, og jeg synes foundation ser kjempebra ut, og han minner mer og mer og mer om Estee Lauder Double Wear, så det er et veldig bra tegn, for Estee Lauder Double Wear er en sykt dyr foundation, men den er helt fantastisk også. Så jeg er veldig fornøyd med den foundationen. Der er så mange liker der med denne her, og Estee Lauder sin, så denne her er definitivt verdt å plukke med seg hvis du har lyst til å teste den fra Estee Lauder, for den er så lik. Bare den føles litt lettere ut på huden. Han er ikke så tjukk i konsistensen heller, så veldig fornøyd så langt. Jeg må merke at huden ser enda litt bedre ut nå. Huden min så ganske sånn veldig matt ut, om jeg skal si det sånn. Veldig sånn matt ut i sted, så jeg føler at nå har måtte litt av olje kommet gjennom, ikke mye i det hele tatt, huden min ser ikke olje ut i det hele tatt, men jeg føler at litt av olje kommet gjennom, sånn huden min ser mer naturlig ut nå, så nå synes jeg faktisk huden ser bedre ut. Og jeg er kjempefornøyd. Det finnes ikke en sånn foundation du bruker når du skal ut. Jeg pleier ikke å bruke en vanlig full coverage foundation hver dag, det pleier jeg aldri å gjøre. Da bruker jeg heller en BB cream, så dette er sånn foundation som jeg nok kommer til å bruke den når jeg skal ut, eller ha en lang dag, eller noe sånt. Nei, så langt, veldig fornøyd med denne foundation, ser dødsbra ut, og ja, jeg er fornøyd med fargen av at det er golden beige. Jeg tenkte å oppdatere dere på denne her, det er Brow Artist Plumper, og den likte jeg jo ganske godt. Han minner en del om Gimme Brow, det er kanskje det han minner mest om. Han er ikke så lim på brynene som denne Anastasia sin er, men han er mer som Gimme Brow. Men det er litt vanskelig å si, for jeg synes det er veldig vanskelig å si på grunn av at jeg ikke har prøvd den nok. Men så langt synes jeg han er god, men ikke like god som Anastasia sin. Så da kommer jeg sikkert til å komme innom en gang igjen i kveld, og se hva jeg, siste resultatet, hva jeg synes om produktene. Hei, folkens, nå er 9:30 på kvelden, så nå er det siste update. Og jeg må bare si at på denne timen her, så har foundation blitt ganske dewy. Nå har det vært en ganske god stund siden jeg så sist, og da var huden egentlig helt perfekt. Så nå har den vært på huden i ganske mange timer, så begynner den å bli ganske dewy, det må jeg si. Så jeg kan egentlig zoome dere litt inn, så kan dere se. Men det som jeg likte veldig godt med den, er at den ikke har begynt å stribe seg, eller blitt sånn patchy i det hele tatt. Den ser akkurat like fin ut, bare at det har blitt ganske olyte. Jeg har egentlig ikke sett dette, men sett noen forskjell på... Den ser helt like ut på den uten primer og den med primer. Helt identisk. Så jeg vil ikke si at primer vil gjøre noen forandring. Men jeg kan zoome dere inn, så kan dere se. Her ser dere at borene mine ser ganske store ut. Her og til sånn vil den bli ganske blank. Men foundation ser veldig jevn og fin ut der nå, så ingen forandring på det, bare at jeg har nødt å blotte når det har gått så lenge som dette. Så ja. Så jeg vil si at jeg er ganske fornøyd med denne foundation. Jeg har nødt å blotte i hvert fall en gang i løpet av dagen jeg bruker denne her. Men det går fint, det gjør jeg på veldig mange foundations uansett, så det går egentlig veldig fint. Men jeg synes den var veldig fin. Blåser veldig fint på huden, så... Sånn sett er jeg veldig fornøyd med den. Hadde håpet at han ikke ble så lite, men det går fint liksom.
den øynbrynsgreia, den håpte jeg selvfølgelig at han var sånn som Anastasia sin, men det var han ikke. Han var ikke så god som den fra Anastasia, men han var fortsatt veldig, han var fortsatt veldig god, men ja. Jeg liker fortsatt den fra Anastasia bedre enn den her fra Loreal, men ja. Hva kan man vente? Det er mye billigere, men jeg synes fortsatt han var god. Jeg kommer nok til å bruke han, og som sagt, jeg kan ikke si helt meningen min enda, siden jeg har vært på den en gang, og ja, jeg må sikkert mening kanskje etter hvert, og jeg kommer sikkert til å opptale dere uansett på produktene. Men så langt så synes jeg foundation var ganske god. Må blotte en gang, men ellers ligger den veldig fint på huden. Den øynbrynskjelen var også helt fin og grei. Så ja, det var egentlig alt for denne videoen her. Jeg håper dere likte videoen, så snakkes vi i neste video. Ha det bra!